Da har vi en ny oppdatering om korona fra Risør kommune. Fortsatt ingen registrerte smitta i Risør. Mitt påskebudskap er, husk smittevern, vask hender, hold avstand, vær hjemme der det er mulig. Gå gjerne ut en tur, men husk å holde god avstand da også. Vi har fått noen avklaringer fra regjeringen nå i går. Barnehager kan åpnes 20. april. Skoler 1. til 4. klasse 27. april. Jeg ser for meg at Risør kommune følger de datoene. Det vil komme råd og regler fra sentralt hold etter påske. I Risør jobber vi parallelt med å tilpasse det, og også forberede oss både pedagogisk og selvsagt i forhold til smittevern. Og vi vil involvere så mange som mulig, selvsagt også foreldre, tillitsvalgte, lærere, skoleledelse og barnas representanter. Hytteforbudet oppheves 20. april. Det er positivt for hytteeiere, og det er positivt for oss i Risør. Vi vil komme tilbake med tydeligere råd. Det dreier seg altså fortsatt om nødvendige reiser, og helst i nærområdet. Jeg vil tenke meg at vi oppfordrer folk til å være mest mulig på hyttene når hyttefolk kommer. Og vi må også finne ordninger der det kan bli levert mat og andre tjenester nær hyttene. Det må vi komme tilbake til. Det blir en spesiell hjemmepåske, og jeg oppfordrer alle til å lage gode og varierte aktiviteter, særlig dere som er familier og har barn hjemme. Finn nye muligheter, og ikke legg så stor vekt på de begrensningene som vi har nå. Vi har beredskap i kommunen påska igjennom. Koronatelefonen vår er åpen. Det blir ingen flere videooppdateringer nå før etter påske, hvis ikke det skjer noe helt spesielt. Så her gjelder det altså at ingen nyheter er gode nyheter. Forholdet tatt i betraktning. Riktig god påske til alle sammen.